Fremtidens hurtigbåt, batteridrevet SES i 40 knop. Vi utvikler nullutslipp SES hurtigbåter. SES står for Surface Effect Ship og kalles også for luftputekatamaran. Denne type fartøy bruker lite energi ved høy fart, og dette har vi kombinert med nullutslipp batteriteknologi. Resultatet er et svært effektivt design som gir mer enn 50% energibesparelse ved økonomifart 40 knop, målt mot fremtidens hurtigbåt sine referanseverdier. Fartøyet har to skrog, og mellom disse en luftpute som løfter opp til 90% av båtens vekt. Et automatisk bevegelsedempesystem styrer luftputen i forhold til bølgene, slik at passasjerene opplever en luftdempet reise med god komfort. Den høye hastigheten gir kortere reisetid, og derfor lengre tid ved kai for lading av batteriet. Fartøydesignet kan enkelt tilpasses spesifikke rutekrav, som værutsatte områder, varierende rekkevidde og større eller mindre passasjerantall. Det er velegnet for eksisterende hurtigbåtkaier. Vi tar hurtigbåten inn i en bærekraftig fremtid gjennom nullutslipp og reduksjon av energiforbruk.